Hei dere, og velkommen til en ny video på kanalen min i dag. I dag så skal dere få være med på en weekendtur med meg og Adrian. For vi skal nemlig til Fyri Hotel, eller vi er allerede her faktisk. Jeg hadde egentlig tenkt å filme veien opp, men så tenkte jeg nei. Dere skal bare få oppleve Fyri Hotel sammen med oss. Har du gledet deg til turen? Ja, veldig. Helt siden vi kjøpte den. For jeg fikk nemlig denne her turen i julegave. Det neste vi skal kjøre på med nå er bassenget, så dere får se det med en gang. Å herregud, det her hotellet har alt. Sånn, da ser du ansiktet ditt. Ja, vi måtte ned i bilen. Fordi Adrian glemte bikinien min. Hei, jeg glemte ikke noe. Å faen, da ble det virkelig borte. Ja. Nå skal vi snart nyte basseng. Nå skal vi nyte basseng. Hvor er det du så det? En pina colada. En pina colada. Og så en pineapple liqueur, og det du la. Ja. Begge de to 400 kroner nesten. Åh, fy faen. Jeg vil egentlig ha en av hver jeg også. Ok, hvem skal du ha? Eller mojito persen, kanskje? Åh, det var dritglatt. Altså, det er typ 20 minus ute. Så vi bare ser på det her. Det føles faktisk som å være i Syden. Der er telefonen. Fuck, jeg håper trynet så heftig der. Det føles ut som å være i en annen verden. Ja. Hva får være det? Hva vil du spise da? Jeg vil egentlig spise pizza, men det får vi ikke gjort. Nei. Grunnen av det er litt for sent ut til, så da blir det pork belly. Det er ikke sånn ribbeopplegg. Pork belly. Er det det? Da ble jeg litt usikker. Altså, det regner jeg med å se det her. Nei, jeg vet ikke. Det er tennisbord. Jeg skal knuse deg etterpå. Nei. Jo. Han tror. Jeg var skikkelig nørd på ungdomsskolen, så det er ikke noe glede seg til for deg. Men jeg er dritflink i tennis. Men det her er ikke tennis. Å nei. Bordtennis, da. Bordtennis. Ja. Den er god, ass. Smak på sausen. Bare smak på sausen på siden. Var den syk? Mhm, det må du virke på. Nei, den smakte jeg ikke på. Den der. Ah, ja. Det var høysens. Det var deilig. Den er sånn ganske insane. Oi, den var sterk, jo. Du så? Sånn chili minus. Skal du mate meg? Det skal jeg. Jeg har ikke smakket den. Var den stor? Jeg har ikke smakket den da. Var det god? Det var godt. Lyste du det? Wow. Ja. Drunk. I've never seen you clearer than now. We're flying high. Det er koriander i munnen da, så det smaker såpe. Få i den siste biten da. Hede? Ja. På en? Ja. Det er siste munnen. Wow, jeg er fancy ester.
Chef, chef. Takk. Fint. Vi går feil vei. Vi går foran det. Ja. Gå foran det. Jeg er designated vlogger. Dette må være hotellet med mest sofaer av alle hotell. Oi. Helt ærlig. Du er for høy, Adrian. Litt for høy. Ja. Ser det gøy ut? Kom gjerne og hent spillutstyr. Det er dag to på hotellturen vår. Og nå skal vi til bassenget igjen. Skal vi sjekke turen vår? Ok. Altså, det her... Det er koselig. Hvor er det smart det da? Sær? Da kan vi ta bilder. Altså, dere ser på det her da. Adrian, vis hendene dine. Nei. Hva skjer når du maner full hendene? Altså, få se på dine. Se her. Ja. Altså, det dritekkelt. Bestefar. Ja, bestefarfingre. Ja. Deilig. Du har sånn bestemorfingre da. Har jeg? Å nei, æsj, jeg har fått det jeg også. Det går bra. Think of you when spring comes, like it's something in the air at that time. Don't know why, always dream of you when spring comes. It's like the heat on my skin takes me back. Nå er det 20:00 igjen til poolen stenger til klokken 7 i kveld. Skal vi ta litt flere bilder? Det var jo nesten her. Vi har tatt noen bilder. Det var sykt fint her igjen. Ok, ta det litt flere bilder. Og så skal vi spise. Det skal sies at det er veldig, veldig kaldt i Hemsedal. Nå har vi akkurat spist, og det er liksom typ 2 minutter å gå til bilen, men jeg holder på å fryse ihjel bare på de 2 minuttene. Quesadilla. Med guacamole. Mm. Ja,
det ble dritfellis. Oi, og masse ost. Dommen er... Må det gå? Oh my god, det kommer etter det. Var det godt? Masse ost og masse sånn. Masse digg frukt også da. En pineapple. Jeg har frysninger i tennene av ananas. Ja. Dette er verdensproblemene våre i dag. Akkurat i dag så er eneste problemet at det iset i tennene mine av ananas. Det er deilig når det er en sånn dag. Altså, all maten har egentlig vært veldig god. Jeg er bortsett med koriander. Masse koriander. Koriander og alt. Jeg elsker koriander da, men de fleste elsker koriander. Nei, det er blandet. Det er blandet. Går det bra? Det er sånne regler her nå, at vi får sånn tid mellom når vi kan spise frokost, så vi hadde mellom 8.30 til 9.15. Jeg tror vi var der kvart over ni. Ja, vi var der kvart over ni, og ish da. Men vi fikk lov til å ha, ta med maten vår ned på rommet. Så det var i hvert fall veldig fint da. Så nå skal vi sitte og se på litt film, spise frokosten vår. Og så skal vi pakke sammen, fordi i dag drar vi. Det har vært kjempe dårlig. Var det vanskelig? Ja, det var litt vanskelig. Ja, Victor, hvor var det der? 1,26. Det er minus 21, står det. Minus 21. Vi er veldig klare for å komme oss ut av Hemsedal, bare på grunn av det er så jævlig kaldt her. Eller hva? Ja, det er dritkaldt. Altså, vi har på full varme i bilen nå, men det er fortsatt... Vi er på 30 varmegrader i bilen, og jeg sitter kledd. Hva synes du om fire hotell? Det er et dritfint hotell. Og egentlig, jeg likte viben der inne. Musikken gjorde at det var sånn deilig stemning, sånn hele tiden. Hvertfall på kvelden igjen med alt bålet og... Sånn i loungen der, veldig koselig. Så det var en veldig fin opplevelse. Og enda finere at jeg har delt den med deg. Nå er vi i hvert fall ferdig med denne her turen, men vi gleder oss allerede til neste tur. Vi håper at vi kanskje kan dra til et litt varmere sted etter hvert. Så får vi bare se hva som skjer med korona. Så det, men anyway, så må dere huske på å legge inn en like og en kommentar. Og husk å abonnere på kanalen hvis du vil se flere videoer.